Ja, og det har sluttet å regne I Stavanger. Skydekker har sprukket opp, og solen kommer til å vise seg I dag. Det I hvert fall godt at det ikke regner, for det jo minusgrader. Så da hadde det kommet snø, og det jo det verste som finnes. Ja, så det ikke sånn lovende temperaturer, men bedre enn I går I alle fall. Så alle får gå ut og nyte av solen, kle på seg litt ekstra. Jeg så lei av langbukser og strømper, altså. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hetenskap! Og det hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksomhet.